Ja, så det ned da. Dette den siste vanskelige svingen da. Her nede det bare 500 meter igjen til mål altså. Det litt på nedsiden synes jeg det nå, så det en del stigning før det inne på selve stadion. Teichmann velger også her ytterforet. Da blir det hardkjør opp bakken, ganske overbevist om at noen tenkte å gjøre noe. Nordtug opp på siden av Hellner. Skal du slå til allerede her, Petter, eller har du is i magen til å vente til oppløpet? Han må tilbake i tredje posisjon. Nå kommer han på utsiden, Petter Nordtug. Men han stenger døra litt der, Markus Hellner. Ja, rutinert både av Hellner og Dementjev også. Og Dementjev, han holder teten. Nordtug ute til høyre, kliner til der, Petter. Og der Torbjørn Norvald, som har presset seg på spil. Han går for mye, Hellner. Han tar teten der oppe, akkurat som han vil, Petter Nordtug. Det ser ganske kontrollert ut også. Nå det bare 250 meter igjen. Og Petter Nordtug først inn på Langrennstadion. Men Hellner, han på Hugo helt i ryggen på Petter nå. Ja, det venter jeg på tredje. Vi har Teichmann på fjerde. Nå det bare denne svingen inn, og cirka 100 meter inn til oppløpet. Han går først ut der, Petter Nordtug, jaget av svenskenes nyundling, Markus Hellner. Og så det vel jevnt der. Ja, ikke mye som skiller her. Ikke mye som skiller, men Petter først. Han tar dette som han vil. Ja, Petter Nordtug, så vidt det men det går. Han gjør akkurat som han vil. Han vinner bare med en meter der, men han gjør et perfekt taktisk teknisk løp her, Petter. Ja, han sa han skulle knuse Hellner i en spurt. Jeg vet ikke om det var knusing, men han var klar først. Han roet ned litt på slutten av oppløpet og blir tatt imot av jublende lagkammerater. Og for første gang vi på pallen i Gjellivare i en herrestafett. Og han vinner som han vil igjen. Dette kjente scener. Han har ødelagt Trinsa og gått uten Trinsa og Ping på staven der. Da det fantastisk å vinne spurten i så fall. Ja, det nesten som å gå med i en stav. Ja, spørsmålet når det skjedde. Det stundt her på Trinsa. Trinsa. Saker om Trinsa som røyk, Petter. Det kjempeulempe hvis den har gått lenge med en stav uten pigg og Trinse. Da griper staven dårlig i snøen. Og der Morten Djupvik. Han synes det var fantastisk. Han får en helg da vært for Petter Nordtug da. For første gang på pallen i et distanserenn. Teichmann, han bare innser nedlaget da. Akkurat som han har visst det hele dag at det kommer til å skje. Ja, de prøvde ikke engang. Han gjør dette så fint, og Petter han ligger langt bak der, avanserer noen plasser da, før siste bakken. Ja, det var perfekt. Og så kommer han. Men Hellner ga han. Skal vi se om han har han, jeg tror ikke han. Ja, han tar litt grep med begge staver, gjør han ikke det? Ja, høyre der. Høyre ser ut som er ødelagt. Ja. Og det jo helt utrolig hvis han har gått uten. Og Hellner, han gjør jo det til en stor helg for Sverige, tross alt med... Det er nok en pallplass for Sverige her da. Petter Nordtug, han har ikke fått mindre selvtillit av dette. Han skal bli hard av med å gjøre også i livet.